bord. Ja. Hus der, og så er det en motorsykkel utenfor, og så lukter det litt sånn. Det er det huset. Bra til blomsteringen, egentlig. Achoo! Hva gjør vi nå da? Iris ble igjen. Hun glemte å gå. Man glemmer jo det. Ja. Jeg bare skjønte ditt døren. Hun kommer sikkert tilbake. Forhåpentligvis. Nei, dem ti sammen. Det er tyske kjøkker. Stopp, men ja. En sjokomelk. Du kan komme tilbake igjen når vi har fått åpnet denne sjokomelken. Jeg skal prøve den lille tingen her først. Oi! Å, det lukta ikke godt! Uff, det lukta ikke godt! Det er veldig sånn reklame.
Oh.